Hallo, hallo. Mitt navn er Simen Bondevik, og jeg kommer fra KrFU. Og jeg må si, jeg er utrolig glad for å se så mange her i dag. Denne kampen for å stoppe klimaendringene, det er den viktigste kampen vi kan kjempe akkurat nå. Og vi vet alle sammen, politikerne vet alle sammen, hvor fatale konsekvenser klimakrisen kommer til å få. Senest i høst kom FN med en rapport som beskrev konsekvensene av en global oppvarming på over 1,5 grad. Millioner av mennesker vil bli rammet av tørke, flom og annet ekstremvær. Det vil bli enorme økonomiske konsekvenser over hele verden, og det vil gå hardest utover de fattigste landene. Men vi har én mulighet til å stoppe dette, og den muligheten den har vi nå. Og staten burde slutte å gi penger til selskaper som leter etter olje. Men, når vi unge foreslår det, så blir vi møtt av voksne politikere som sier at det er skadelig for næringslivet. Norge burde satse på nullutslippsbiler og kollektivtransport i stedet for skitne diesel- og bensinbiler. Men når vi unge foreslår det, blir vi møtt av voksne politikere som mener at de er distriktsfientlige. Nå har vi hørt på de voksne politikerne lenge nok. Nå er det på tide at vi unge blir hørt. De voksne politikerne på Stortinget, de har sviktet oss. De holder på å ødelegge fremtiden vår. Ingen norsk regjering har noensinne gjort nok for å stoppe klimakrisen. Ikke når Arbeiderpartiet hadde statsministeren, ikke når Høyre hadde statsministeren, og ikke engang når KrF hadde statsministeren ble det gjort nok. Nå er det faktisk på tide at også de voksne politikerne tar klimakrisen på alvor. Nå er det på tide at vi unge blir hørt. Det er tross alt vår fremtid det er snakk om. Takk.